Vi ble jo meget gledelig overrasket. Vi håpet på 50%, drømte om 70%, og vi fikk vel nesten 90%. Det er helt utrolig for en endring det er blitt på båten på rullinga. Jeg heter Ole Tønder og er reder på Grip Shipping, og vi har et fartøy som heter MS Hagbard Våge, som vi kjøpte i 2003, så vi har holdt på en god del år. Og det er jo en tidligere redningsskøyte, men den er nå helt konvertert over til passasjerfartøy med flere ombygginger. Vi er jo i Kristiansund, og på Nordvestlandet her så er det jo ganske harde værforhold, så selv på sommerstid når vi kjører ruta til Grip, så kan det være en sørvestkuling som kommer, og da får vi bra med bølger, som selvfølgelig gjør at vi ruller en del, og det ønsker vi å gjøre noe med da, for å få bedre forhold for passasjerer og mannskap. Når vi skal begynne å vurdere stabilisering av båten, så har vi jo skipstekniske konsulenter i Kristiansund, så vi i samråd med dem så om vi skulle ha faste stabiliseringsfinner, eller om vi skulle ha noe som kunne røre på seg da. Vi kikket på litt forskjellige system rundt omkring, fra både utenlandske leverandører og fra Norge da, og så begynte vi å se på Sleipner sine system, og jeg synes det var innovativt og så ut som det var mye mer effektfullt enn det som de hadde på de andre båtene. Og våre skipstekniske konsulenter syntes også at det var så meget lovende ut, det de hadde av resultat. Når vi skulle begynne å se hvordan vi skulle installere det her, så har vi jo da de konsulentene som tegnet opp hvordan vi skulle forsterke skutsida, huden, for å få det her på plass. Og de laget tegningene for det, som da ble samkjørt med Sleipner sine datakjørte tegninger, selvfølgelig, sånn at det her var i 3D og alt sammen. Og så valgte vi også et lokalt verksted her, som vi har brukt i alle år til alle våre andre installasjoner. Kristiansund Mek verksted, som gjør en meget god jobb og har meget gode folk, og som er ryddig og grei å ha med å gjøre. Når vi var kommet på slip og skulle starte installasjonsprosessen, da, så hadde vi jo tegnet inn i stedet for å forsterke selve spantene nedi for å få feste til stabilisatorsystemet. Så forsterket vi hua, sånn at det ble skåret ut en stort felt på nesten en kvadratmeter på hver side, hvor det ble lagt inn en tjukk hudplate på 40 mm. Så den tar bæringen og momentet i stabilisatorsystemet. Og så fikk vi samtidig da løfta inn uniten inn i båten, sånn at når den hudplata var sveiset på plass, så kunne vi senke det nedpå fra innsida og installere det på vanlig måte. Det var selvfølgelig da boret hull i midten og laget gjengehål og sånne ting, sånn at alt passet sammen. Når vi installerte stabilisatorene her nå, så hadde vi jo allerede fra året før installert Sleipner bautrøster, så vi hadde fått på plass hydraulikkpumpe på hjelpemotoren, stor ei, og hydraulikktank og kjølesystemet. Så det var allerede ferdig installert og i bruk sesongen før. Så da var det lettvint å koble seg innpå og koble det opp mot stabilisatorene. Og det var veldig greit med alle ledninger som var merket og sånne ting, å få koblet opp alt sammen. Det gikk smertefritt, for å si det sånn, og vi støtte ikke på noen problem. Og så var jo folk fra fabrikken opp her og kalibrerte det og fikk det i gang, da, selvfølgelig oppstarten på det. Og etter det har det vært feilfritt. Ta en tur i maskinrommet, så skal vi få se litt hvordan installasjonen ser ut fra innsiden. Ja, da er vi nede i maskinrommet på Hagbard Våge. Her ser vi da stabilisatoren på styrbord side. Står montert rett oppover, veldig hendig for service. Og likedan uniten som står på skottet her, så er det lett å komme til hvis den skal gjøre noe.
Ja, da er vi i hjelpemaskinrommet, og her har vi en stor 100 hester hjelpemotor som vi da har frontmontert hydraulikkpumper. Så her er det hydraulikkolje inn og trykk ut. Det er noe enkelt. Den går jo på fast 1500 omdreininger, så den er laget for det. Med den gummidemperen her da, så er det ingen vibrasjoner eller noe. Den fungerer veldig fint. Og på den siden her så har vi da hydraulikktanken med alle komponentene som er på den. Og så har vi 2 kjølere som kjøler ned hydraulikkolja, både på returolja og fra selve på tanken. Vi har jo laget nytt kjølevannsinntak da, som kommer inn på skuddsiden her, går gjennom et filter, og så opp til pumpa, og så gjennom 2 kjølere, og ut på skuddsiden oppi der. Og det kjøler ned hydraulikkoljen, og den er styrt sånn at ved høy og lav temperatur, så slår pumpa ut og inn, og justerer det sånn at det er riktig temperatur hele tiden. Og så har vi bort på enden der akkumulatoren da, som vi kjører trykket gjennom, som akkumulerer opp. Og plug and play på det elektriske fungerer veldig greit. Ja, vi var veldig spent. Slutten av april i år så sjøsatt vi og skulle ut på første prøvetur. Og vi ble jo meget gledelig overrasket. Vi håpet på 50%, drømte om 70%, og vi fikk vel nesten 90%. Det er helt utrolig for en endring det er blitt på båten på rullinga. Den reagerer lynraskt, og vi har jo vært flere ganger over Hustadvika. Det var vi i mai, for vi hadde noen turer ned dit, og i stor sjø, da snakket om store bølger, så klarte stabilisatorene å holde den sånn at ikke båten rullet sånn som det bruker å gjøre, for å si det sånn da. Og likedan på liten sjø, hvor det alltid rører seg litt frem og tilbake. Det er jo helt bort alt sammen, på det nivået. Så vi er meget godt fornøyd. Og det fungerer godt, det er lettvint, det er bare å trykke på on and off, og likedan hvis vi ligger og fisker eller noe, så ligger vi til anchors, og da ligger de jo og holder båten rolig da også. Det er en ny hverdag. Vi kan ha kaffekoppen stående på bordet her uten at det ruller og velter, og alle som jobber ombord, så er det klart det er en helt ny situasjon. Og for passasjerene til Grip, vi har jo mange som er med hver sommer som har hus på Grip, de kjenner ikke igjen båten. De sier det er som å sette seg på bussen. Før måtte vi surre og sette fast alt som vi hadde med. Nå bare går de om og setter fra seg på bordet det som skal stå, så kjører vi ut. Og det er jo litt uansett nesten hvordan vær det. Så da har vi en 100 hester hjelpemotor da, som leverer hydrauliktrykket, og så går det mot en fordeling. Men vi bruker jo ikke trøsteren og stabilisatorene samtidig, så det er ikke noe problem. Det overstyret her, systemet er automatisk overstyret, sånn at den bruker bare til en av delene på en gang. Og vi har jo panelene ved siden av hverandre her, og det kobler inn med en gang vi kjører inn trøsteren, så kobler det andre ut. Og jeg kan jo vise dere på panelet her hvordan det fungerer i praksis herifra. Ser her nå, så har jeg trøsterkontrolleren på midten her, og den er veldig fin, for at jeg har jo da bare skyve til sides her, trinnløst, stille inn hvor mange prosent trøst jeg skal ha, og drar helt over da, og da selvfølgelig babord og styrbord. Fungerer veldig enkelt. Så har jeg da panelet for stabilisatorene der, og det er nå bare on-off stort sett jeg bruker. Og likedan så får jeg jo alle data som jeg trenger her med temperaturer og sånn på hydraulikkolje, alt så fungerer veldig greit. Med det gode resultatet som vi har fått med stabilisatorene, så har det jo endret måten vi kan kjøre til Grip på. Vi har mindre kanselleringer på grunn av dårlig vær og bølger. Og vi har også mindre passasjerer som blir sjøsyke, da, for å si det sånn, rett og slett. Vi hadde jo det en del før, nå er det omtrent helt slutt. Så det er vi veldig fornøyd med. Det er så mye bedre enn alternativ, at vi vil gjerne ha det sånn som det er nå, ja. Det er helt fantastisk. Og når jeg vet at jeg skal sitte her og kjøre båt enda noen år til, og noen skal kjøre båten etter meg, så er det en ny hverdag. Det er gøy å kjøre hele tiden, for hver dag så sitter vi og kikker på værmeldinger, sant? Og ser hvordan vær er det, hvor mye bølger er det, hvor mye vind er det. Nå tenker vi ikke så mye over det, vi bare kjører, og så er alle fornøyd.
Vi har nå kjørt en sesong her, og vi har et fantastisk resultat. Og jeg vil gjerne anbefale andre å installere samme system.